ships, everything it is like designed with regulations. So what the teacher is asking you is you have, make a presentation about a ship type. So if you wanna make like a presentation about a wool carrier, there are rules, regulations that tell you what the teacher wants. Maybe the teacher wants to know why the cargo holds stuff like that. Och det kostar som för studenter så är det som 150 eller 250 kronor. Så där har du idéer? Det ser du jo at du starter altså du tenker at det er lurt gjerne ikke å få gode ideer på forhånd. Det er initiativ for å komme til å komme med varme. Skal vi bare legge ut det? Kan du ta god eller hva? Du kan ha sterk. Du ble jo mener på at de startet opp med at det var samme gjeng. Og så ble det splittet i gjeng. Jeg skulle at det er jo en ganske fascinerende struktur. Kretser på en så stor organisasjon. Det er så mye større. Men jeg tror de eksisterer. Så er det jo at det starter med altså det er jo samme, altså det klarer sånn å klare seg